Give me some space. Give me a place. I need an escape from all these voices telling me where to go, what to think, and what to feel. How to succeed, defining my happiness. Like I'm some kind of seed they can feed. Who are they to lead? They say, find a direction. But I'm lost in the haunt of perfection. What is this kind of injection in my mind, in my soul, in my heart? Give me some space, a place where I can catch my breath, where I can catch my breath. Silence.
Tusen hjertelig takk. Ja, hjertelig velkommen til konsert, kjære venner. Ja, det her utrolig stas. Ja, i konserten her så skal dere få høre mine egne sanger, som jeg har jobbet med den fantastiske gjengen her. Bra, veldig takknemlig for det. Den første sangen dere hørte var Silence. Og den skrev jeg for en liten stund siden, etter jeg hadde hatt en samtale med en god venn. Der han var litt lei av å ikke høre sin egen stemme, kanskje, eller at det var så mye forventninger rundt han. Og jeg tror vi trenger litt silence for å lytte litt til oss selv og lytte til vårt eget hjerte. Da skal vi gå videre til en sang som heter Do I See You? Og den en liten sånn kjærlighetssang, vet du. Men det handler litt om den kjærligheten som man har med en person som kanskje er litt for langt unna. Så da tar sangen opp litt spørsmål som kan lukke opp i et sånt forhold. Så da kommer Do I See You. Håper dere koser dere. Yes. Thank you.
tenkte jeg vi skulle gå over til en sang som litt mer sprettig. Og den heter Til stede. Og den handler litt om det her at man kanskje går og går uten å vite helt hvor man står. Eller hvem man har, eller hvor man skal hen, men så bare fortsetter vi å jage og går videre. Så jeg tror det er lurt å stoppe opp litt, se hva man har rundt seg, og være til stede akkurat der man er. For det er da jeg tror man finner ut at man ja, hører til da. Så her kommer Til stede. Egentlig står jeg leter uten å finne mitt sted. Hvor mitt sted? Hvor hører jeg til? Hvor mitt sted? Hvor hører jeg til? Jeg vil finne fler til å bare være til stede. Min kjære venn Jonathan. Applaus til Jonathan, folkens! Den sangen vi skal spille og synge heter Menneske i meg. Og den laget jeg etter jeg var i India i fjor med kompis, faktisk. Ja, støttekompis.
Og da fikk jeg møtt en del mennesker som hadde det veldig vanskelig. Så jeg har laget noen historier til dem, eller rundt dem. Fordi det her var mennesker som trengte utrolig mye hjelp, som hadde veldig fælt. Og da måtte jeg rett og slett gå forbi dem. Fordi ja, jeg måtte gå videre på en måte. Og den følelsen gjorde noe med meg som menneske. Så da tar vi mennesket i meg. Etter mamma sin. Han strakk hånda si frem mot min og sa noe på et språk jeg ikke forstod, men jeg forstod hva det var han trengt. Men jeg lukka øynene og gikk stilt forbi. Hvor ble det av mennesket i meg?
Tusen takk. Ja, da går vi over til en sang som jeg skrev under litt triste omstendigheter da. Etter jeg hadde sunget i en begravelse, faktisk, til en gutt som død veldig ungt. Og det satt så djupe spor i meg det pappaen sa i talen sin til gutten sin, der han sa at det var så mye jeg skulle ha sagt, men jeg bare håper du vet at jeg elsker deg. Så her kommer Håper du vet. Latter og kloke ord, bekymringsløs i sommersol. Timer rundt et bord med følelse av evighet. Jeg håper du vet at jeg kunne ha gjort alt for deg, og jeg håper du vet at jeg elsker deg.
jeg tilbake til en liten kjenning. Bli hos meg. Ja. Så det bare å synge med da, hvis dere føler for det. Ja. Å, koselig, Martine. Ja! Takk. Ja, og den sangen her er en av de første sangene jeg skrev, så det er veldig gøy å synge den. Og litt sånn i tråd med den jeg hadde i sted, så er det så viktig da at man har noen å lene seg på, eller har noen som er der når ting ikke er så gøy. Så her skal den bli hos meg. Du, vil du bli hos meg når alle andre drar? Huset blir så tungt og kaldt. Vil du bli og varme meg? Bli hos meg. Vil du bli? Vil du bli hos meg? Kaja Malena. Tusen takk.
Ja. Jonathan igjen. Yeah! Har dere det fint? Ja! Å, så bra. Jeg håper dere bare lener dere tilbake og har det trivelig. For jeg trives veldig godt her med dere, sånn generelt også. Bare sånn for å få det sagt også. Siden det nærmer seg kveld, så tenkte jeg det passet greit med en liten nattasang. Ja. Så her kommer rett og slett god natt. Og det, når jeg var litt sånn mørkeredd før, det ikke noe sånn, men når jeg var det før, så synes jeg det var så godt at mamma sa at hun var der, hun skulle være der når jeg våkna. Så den sangen har jeg skrevet til hun, så den heter God natt. Jeg skal holde rundt deg til du sovner. Lukk øynene nå. Jeg er her. Og jeg skal holde rundt deg til du sovner. Og når du våkner igjen, så er jeg her. Slutten, folkens. Ja, ja, gjestegitarist, folkens, Brede. En utrolig fin hatt I dag. Ja, I love it. Da skal vi rett og slett også ha litt av throwback til turné, faktisk. Da sang jeg Under åpen himmel. Og den handler litt om hjertesorg da, og hvordan det kan føles ut når noe betyr veldig mye for deg, og så vet du kanskje ikke om det betyr så mye for den andre personen, og det kan jo være litt svårt. Så da skrev jeg en sang som heter Under åpen himmel.
Husker du meg? Og den natta det var bare oss to, bare oss to. Under åpen himmel sovna jeg trygt inntil deg. Husker du det? Husker du det? Jeg vil bare vite, jeg vil bare vite. Husker du meg og den natta det var bare oss to? Under åpen himmel. Husker du da vi bada i kaldt vann? Men du holdt meg varm under åpen himmel. Strakk du hånda di bort til min. Husker du det? Husker du da du sa nei og dro fra meg? Du dro fra meg under åpen himmel. Lot du meg stå igjen? Husker du det? Tusen takk. Brede, mine damer og herrer. Dette har vært utrolig, utrolig gøy. Jeg håper dere har hatt det fint. Ja! Å, det betyr mye. Da går vi rett og slett på siste låt. Og det er... Jeg tror ikke jeg sier hva den handler om.
You love your children above all else. And yet, you are sealing their future in front of their very eyes. I don't want hope. I don't want you to be hopeful. I want you to panic and act as if the house was on fire. What are we doing? The nature is crying, and we close our eyes not to see its tears, 'cause we know our fault, and this is how the nature cries. This is how the ocean wails. This is how falling one by one, faster than we can run. And the animals are dying, and the people will be running from storms, wind, flood, and drought. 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 We'll be right back.
This is how the ocean wave. This is how the mountains scream. This is how the forest howl. And this is how the Thank you.